God fredag, venner. Nå det helg, og jeg på tur til Nittedal. Jeg skal til Hildegunn. Hun hadde bursdag forrige uke. Så i kveld så skal vi ut med noen veninner på Sumo og spise. Så det blir kjempehyggelig. Vi skal ta litt drinks, og vi skal egentlig bare kose oss. Så jeg gleder meg til en skikkelig etterlengta jentehelg. Det en liten krølltopp i dag. Jeg prøvde den TikTok-trend-greia med å bruke sånn bånd fra morgenkåpa og liksom tvinne håret rundt. Det ble jo mer sånn, ja, det ble jo ikke så mye krøller, men det ble i hvert fall litt bølger, så jeg veldig fornøyd med det. Nå skal jeg som sagt kjøre til Nittedal, og så skal vi ut etter hvert og spise litt. Jeg skal være der hele helgen, så det blir veldig hyggelig, så vi får se hva vi finner på i morgen. Men jeg tenkte at jeg kunne vlogge for dere. Veldig gøy å ta med dere på litt annet også, enn å bare være inne i leiligheten min. Så da må jeg prøve å ta dere med på det jeg kan. Så jeg håper at denne her blir bra. Det har jeg veldig stor tro på. Og så, ja, veldig koselig at dere følger med. Nå jeg nødt til å dra, så vi ses på veien. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... oss ut av huset, og vi har kjørt Karine på toget, så nå skal jeg Hildegunn bare ut litt, og vi er ikke helt sikre på hva vi skal. Vi skulle egentlig på Sport 1 for å ha et gavekort, men så glemte vi gavekortet, så vi må hente det. Og så har vi tenkt oss på kafé etter hvert. Vi har ikke så veldig lyst til å shoppe, så vi får egentlig se hva vi finner på, men ja, i hvert fall en veldig hyggelig lørdag. Litt sånn halvveis vær, men vi skal spise taco i dag og se på TV og bare kose oss. Og så får vi se om vi finner på noe annet spennende. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create. Vi er klare for taco, og vi skal se på Mesternes Mester og Hver gang vi møtes. Så driver vi og ser på, hva heter det igjen? X-Games. X-Games. Fordi der er venninna til Hildegunn med, så vi driver og heier. Venninne, ja, det kjenner du i hvert fall da. Så skal vi egentlig bare slappe av i kveld. Jeg har drivet og spilt litt på hennes... Nå står det helt stille. Nintendo Switch. Så jeg har blitt litt hektet på et spill som jeg må kjøpe etter hvert. Og Hildegunn tenner lys. Og... og så har hun laget seg genser som har strikket seg her. Oi, skjelvann! Oi, nei, nå blir Hildegunn klein her. Men da skal vi i hvert fall spise. Og slappe av. Resten av kvelden. Nei. Er datterplattingen på mål? Nei, det er ikke greit. Nei. Jeg og Hildegunn, vi har spill i kveld nå, så nå sitter vi og spiller, hva heter det igjen? Crash Bandicoot. Ja. Jeg har blitt helt hekta. Vant du? Nei, jeg må ha bonus. Bonus, ja. Så jeg må nok kjøpe meg dette spillet her på Mini. Det er ikke helt det samme, jeg finner ut av å spille faktisk på en sånn liten kontroll kontra TV.
Men jeg må nok kjøpe meg det her. Bra! To liv! Nå har vi drivet på en bane ganske lenge, så spiller vi annen gang vi taper. Og prøver å komme oss videre. Men det er veldig avhengighetsskapende. Tar jeg det nå? Ja, nå får du det til. Nå tar jeg det med ro. Det er bra. Så har jeg flink. Tre liv. Ja, da får du det til. Skjønna? Bra! Herlig! I dag er det søndag, og jeg har fått fiksa meg litt. Jeg sitter fortsatt i pysjen, men jeg har i hvert fall fått gjort meg litt klar. I går så ringte søsteren min og lurte på om jeg hadde lyst til å være med en tur til Drammen i dag. Så jeg og mamma og søsteren min og tantebarnet mitt, vi skal ha en tur til Drammen. Som noen av dere kanskje husker, så skulle vi egentlig videre til Drammen før jul. Det fikk vi aldri til, og så er det jo da en spesiell butikk som vi har veldig lyst til å dra på. Så da fant vi ut at vi skulle gjøre det i dag. Hildegunn har ikke stått opp enda, men jeg våkna 9:30 og kjente at jeg ikke fikk sove mer. Og så sto jeg opp, og så begynte jeg å se på TikTok, og så tenkte jeg at da legger jeg meg ikke tilbake, for da kan jeg ikke se på det i senga, for jeg hadde ikke lyst til å bråke. Så da sto jeg heller opp og bare fiksa meg. Klokka er 10:30, så jeg skal ikke reise hele tiden da. Jeg skal selvfølgelig også vente til Hildegunn våkner, og så skal vi spise litt. Og så skal jeg dra etter hvert. Det tar nesten en time herfra til Drammen. Men det blir i hvert fall veldig hyggelig å også finne på noe med familien. Fysøren her har vært en så hyggelig helg, og jeg og Hildegunn hadde det så gøy i går. Og som dere så satt vi og spilte, og det bare var at fysøren var så gøy. Så det kommer jeg til å måtte laste ned selv. Nå er planen egentlig bare å vente på at Hildegunn våkner, spise litt, pakke og så dra videre. Det er skikkelig, skikkelig grått ute i dag, men jeg håper at det kanskje er litt mer opphold i Drammen. Ellers håper jeg at det ikke er alt for mye kø. Kanskje ikke så tidlig i hvert fall, men det blir jo spennende å se hjem. De fleste skal kanskje mot Oslo, så jeg satser på at det går bra. Men ja, det har i hvert fall vært en veldig, veldig bra helg så langt. Da har jeg kommet meg hjem til Hønefoss, og det var så hyggelig i Drammen med søsteren min, mamma og tantebarnet mitt. Det eneste jeg kjøpte meg var egentlig bare en scrunchie. Og en sånn liten søt strikk. Det var ikke så veldig mye annet som var åpent. Vi var på et sted som heter Myrulpikene, og der er det jo en del sånn Green Gate og mye annet sånn fine ting som ikke finnes overalt. En litt sånn dyrere interiørbutikk på en måte. Så det var ikke så veldig mye annet. Vi fikk jo egentlig ikke gått til noen andre butikker og shoppa, men vi var en tur på McDonald's, og så har vi egentlig bare koset oss. Men nå er jeg hjemme, så nå skal jeg egentlig prøve å pakke ut av baggen og ja, skal kanskje laste ned det spillet som jeg spilte hos Hildegunn. Det har i hvert fall vært en superfin helg, og fysøren har koset meg så mye. Og nå er allerede snart en ny uke i gang, og så helga går jo så fort. Spesielt når man har det gøy. Jeg vet ikke hvor lang den vloggen her har blitt, men jeg tenker uansett at jeg avslutter. Og så kan jeg heller starte på en ny en til uka. Så tusen hjertelig takk for at dere har sett på, og så ses vi i neste vlogg. Love you!